Hallo, hallo. Av og til så får jeg kommentarer på, negative kommentarer på diktene mine på YouTube. Og en som heter Harskutten, som i profilen sin på YouTube sier at han er fra USA, skrev en kommentar til et diktet mitt som heter «En åpen homo jeg er». Og det han skrev det var «Det er sånne folk som deg som gjør at jeg skjemmes av å være nordlending». Og dette inspirerte jo meg da til å skrive dette diktet. Diktet heter «En skjemt nordlending». Harskutten, det er han, som på vår landsdel gjør skam. Hva er det han skjemmes over? At han røyker hasj og sover? Men han føler jo et savn, etter en å ha i sin favn. Sin vid og elsker han Oregai, og bruker det som en hai. Tror han at alle i skapet er, elsker han selv å være der. Nei, kom ut av skapet nå, tør du ikke på egne ben å stå? Du må komme ut og komme fram, ikke skrive ting som gir deg skam. Å være åpen et bedre liv vil gi. Kom ut av skapet og vær fri. Takk.